skal vite at om du kommer opp på skjermen, helt opp på skjermen, på hodet. Ja, jeg er altså vitt. Ok, du trykker på maten din. Mat og ta mellomrom. Og så skal jeg også vise dere mange ting. Dette her er Lasse. Han har jeg kjent ganske lenge, og vi spiller med mange spill. Men jeg kan også vise dere hvordan dere blir vinner. Dere bare trykker på bli vinner. Og så skal jeg vise dere hvordan man lager en Movistar Planet-person. Jeg skal bare... Ja, sånn. Og så får vi bruker... Så tar du tilfelligjente, og så kommer du sånn. Så tar du opp ferdig, så bare tar du etter at jeg bryr meg ikke. Og så faktor, dere kan ikke spise. Som enter. Ok, og så står det, oi, og så, hei, velkommen til Movistar Planet. Wow, du ser fantastisk ut. Så kan man velge mange gaver. Og så er det filmbyen, så kan du lage et filmbyen. Sånn, da har jeg vist dere mange ting, og MSC, ha det!